Vi skal holde på cirka en time. Det er ramma. Det blir en samtale mellom Ove Guttormsen, som er administrerende direktør av Nelfo, og så blir Jan Ola Andersen, som er leder av EL og IT-forbundet. Samtalen blir ledet av Tore Strandskog, som er næringspolitisk direktør i Nelfo. Mitt navn er Robert Kippe, er kommunikasjonssjef i EL og IT-forbundet. Jeg skal egentlig bare ønske velkommen. Det er gjort. Jeg skal bare si en ting til slutt, og det er at vi åpner for spørsmål mot slutten av samtalen. Og med det så overlater jeg ordet til Tore. Vær så god. Tusen takk for det. Og da som debattleder for dette her, så får jeg jo kalle inn både først da Jan Olav da opp på podiet, sammen også med Ove. Vær så god. Dette kommer til å bli en veldig sånn litt uformell samtale, men forhåpentligvis da en samtale med litt nerve likevel. Poenget er vel egentlig at vi er i samme båt alle sammen, enten arbeidsgiver eller arbeidstaker siden, og det gjelder akkurat den problemstillingen vi skal ta opp, nemlig dette med innleie og kompetanse i byggebransjen, men altså spesifikt da kanskje rettet det også inn mot elektrobransjen. Og så vidt jeg skjønner, Jan Olav, så er det noe av det som har trigget debatten, i hvert fall i IT-forbundet, er denne rapporten her, ulovlig innleie i byggebransjen i hovedstadsområdet våren 2017. Og så vidt jeg kan skjønne av sammendraget av den rapporten, så er det altså at nesten 4 av 10 arbeidstakere på byggeplassen i Oslo-regionen er innleide, og at 91% av all innleie skjer fra bemanningsforetak. Og da begynte alarmklokkene å ringe hele IT-forbundet, skjønner jeg. Ja, det kan du godt si, for at vi er jo kjent med at det har vært et stort omfang av innleie, og at innleien har dreiet vekk fra å være innleie mellom produksjonsbedrifter til å bli innleie fra bemanningsforetak. Men når denne rapporten kom, så må jeg si at vi også ble overrasket over at omfanget var så stort. Og vi ser jo ikke minst at omfanget faktisk er større i elektrobransjen enn en del av de andre byggefagene. Vi trodde jo, på en måte med bakgrunnen både i de litt særegne kravene vi har i våre fag, sånn at vi i hvert fall lå lavere enn resten. Da gjør vi tydeligvis ikke. Og så vi ble overrasket over omfanget, ja. Ove, fra sett fra et sånt arbeidsgiver ståsted, for vi vet jo at det har vært, i hvert fall i Oslo-området, en byggeboom, og det har vært masse nye prosjekter som er satt i gang. Er dette også en refleksjon av at det er kapasitetsmangel innenfor bransjen vår, eller er det en langsiktig tendens som har utviklet seg over tid og bare vil forsterke seg fremover? Innleie er nok ikke noe nytt, men det som vi ser er nok størrelsen på det Oslo-området. Og jeg har lyst til å gripe fatt i en problemstilling med det en gang, og det er rundt kompetanse. Ja. Fordi konkurransekraften til enhver bedrift, også våre, det er jo kunnskapen til de du har ansatt. Mm. Og hvis du ikke klarer å vedlikeholde den over tid, så taper du konkurranseposisjon. Mm. Det er klart innleie er en faktor som kompliserer det bildet ganske mye. Mm. Man er jo egentlig vant til, hvis jeg husker riktig, så er det paragraf 17 i landsoverenskomsten, så har man jo vært vant til å ha inn- og utleie mellom hverandre, altså internt i bransjen. Og man har egentlig ledd veldig komfortabelt med det, og så plutselig så ser man da en switch i utviklingen. Er det noe som er irreversibelt, eller er det noe man skal sette seg ned og diskutere hva kan man gjøre hvis man oppfatter dette som problem, Ove Guttormsen? Jeg tror til syvende og sist så har jo fornuften en tendens til å si det. Og hvis du holder på det kompetansesporet, så vil enhver bedrift som tapper seg selv for kompetanse få problemer. Men jeg har såpass tro til både bedrift og ansatte at det skjønner en, og da vil en begynne å jobbe inn for å bevare egen kompetanse. Så jeg tror ikke innleie som sånn, det er graden av det kan bli problematisk, men også hvor den kommer fra. For hvis du har innleie for andre produksjonsbedrifter, så bevarer du kompetansen i elektromiljø. Hvis du har innleie fra utenforstående for bransjen, så forsvinner kompetansen ut, som igjen svekker deg som bedrift. Så det du egentlig nå sier er at det beste for enhver elektrobedrift er å ha størst mulig grad av fast ansettelse? Jeg tror enhver bedrift har konkurransefortrinn i kompetansen til de ansatte. Og gir du slipp på det, så har du ikke konkurransefortrinn. Er du beroliget av dette, Jan Olav? Både ja og nei. Altså, jeg er jo enig i at kompetanse er nøkkelen her, og jeg er enig i at det er gjennom fast ansettelse man sikrer på en måte at den kompetansen blir opprettholdt og utviklet. Men jeg tror ikke at den litt sånn fornuftsbaserte automatikken som Ove på en måte skisserer det her nødvendigvis vil slå til. Jeg tror nok man må ha en mer systematisk tilnærming hvis man vil ha. Ja, men når du sier systematisk tilnærming, hva tenker du på da? For det første så mener jeg at man må
altså en, man må ha en systematisk tilnærming til å opprettere og opprettholde kompetanse. Og da, kravet til det blir jo bare større og større fordi den teknologiske utviklingen er sånn. Det er jo vi som skal forestå det grønne skiftet, det er vi som skal forestå digitalisering og alt sånt, og det trengs betydelig kompetanse løft på det, og det trengs systematisk påfyll. Og så tror jeg at det er viktig at det kompetansepåfyllet kommer alle til gode, at man løfter hele bredden i bedriften, og da tror jeg det fullt mulig å basere driften sin på en betydelig grad av innleie, for det ikke alt arbeid man utfører som har samme kraven til kompetanse. Og det der jeg redd for at vi får en sånn type bedrifter der du har en kjernestyrke som har relativt høy kompetanse, og som gjør på en måte de avanserte arbeidsoppgavene, og så samler du sammen arbeidskraft gjennom innleie til det mer rutine preget delen av jobben. Og da får du også en sånn oppflising av fagene våre, som ikke er bra, og som ikke er ønskelig sett fra vårt. Jo, men samtidig så er det kanskje viktig å få spisset fagene. Hvis du tar det nye utviklingen nå innenfor solceller, for eksempel, er det nødvendig, en ting er at solceller er en elektrisk installasjon, men er det nødvendigvis våre folk som skal legge den takstenen på taket og de cellene? Men vi skal koble, ja. Men det er jo noe av det man nå ser i lys av den teknologiske utviklingen, man kan outsource til andre typer yrkesgrupper, for eksempel taktekkerne. Jo, men det er det helt sikkert, og sånn har det jo alltid vært. Man har hatt diskusjoner rundt kabelgatelegging på båter og på oljeinstallasjoner, så man har alltid hatt diskusjoner om det, men for oss har det vært et poeng å ha et helhetlig fag, og ikke begynne å flise det opp og si at dette er farlig, dette er strøm, da må du ha fagbrev for å gjøre, men alt det andre rundt det trenger ikke fagbrev å gjøre. For da får du et system som begynner å flise opp fagene, og jeg mener at forutsetningen for den trygge, selvstendige fagarbeideren er et helhetlig innsikt i det arbeidet han skal gjøre, en helhetlig kunnskap om den jobben han skal forestille. Det er på en måte det der du får den trygge, kompetente fagarbeideren som vi ønsker, og som vi har hatt i det historiske Norge. For det er jo sånn at det med inn- og utleie har jo ikke vært et problem tidligere. Sant? Og historisk sett, så i gamle dager, når man hadde kongelig resolusjon som regulerte kvalifikasjonskrav, så hadde man et eget såkalt PM i tariffavtalen som regulerte akkurat hvordan man skulle låne eller leie arbeidskraft hos hverandre i elektrobransjen. Så ble det erstattet av den paragraf 17 i City. Men det som er nytt, det er at den innleie er nesten blitt borte, og er blitt erstattet av innleie gjennom bemanningsforetak. Og det skjedde etter at loven ble endret i 2000. Altså frem til 2000 så hadde vi forbud mot utleie arbeidskraft i Norge. Derfor hadde vi det PM som på en måte var et unntak, men nærmest fra loven. Så tok man vekk av forbudet, etablerte fri etableringsrett for arbeidsformidling og utleie. Og så har det eksplodert. Og så er spørsmålet, har bemanningsbransjen nå fått en plass i norsk arbeidsliv som en trussel mot kompetansen? Det kommer litt tilbake til diskusjonen om bemanningsbyråene og search, men jeg satt og tenkte på en annen ting når jeg satt og så over statistikken over lærlinger i taket i vår bransje. Og ifølge Nelfo-statistikken så er jo hver femte arbeidstager hos oss er jo lærling. Og når jeg går i Stortinget, og det gjør jeg av og til, og forteller liksom politikeren at elektrobransjen, hver femte arbeidstager, er lærling, så hever jeg seg og sier at dette er jo kjempebra. Det er jo ingen andre fag som matcher oss på dette her. Så hvordan henger dette sammen med, altså er innleie også et resultat av at vi faktisk har mangel på montører? Er det det som er problemet nå? Jeg tror i hvert fall ikke det er hele bildet. Jeg har lyst til å hoppe litt på den lærlingssituasjonen som vi er veldig gode på. Ja. Men vi skal passe oss veldig for å ikke la den for oss. For en 2-3 år med lavt lærlinginntak så får vi det tilbake. Mm. Og for å sette det litt i perspektiv, så er elektrobransjen i Norge det er sånn som er relevant for oss, rundt 60 milliarder omtrent, og så vokser det med 1,5 milliard i året. Mm. Og for å omsette for 1,5 milliard, så trenger du 750 mann og damer på årsverk. Og de er der ikke i dag, i de områdene som kommer. Det er mye innenfor kraft, og vi må passe på at vi er der, og at vi utdanner folk fra lærling til montører, så ikke det er på en måte et hull som blir fylt av noen andre. Så igjen så er jeg veldig, veldig oppspurt at vi må ha og besitte kompetanse. Mm. Og vi må passe på at ikke vi blir fristet til å kutte ut lærlinger et år eller tre, fordi vi finner en annen billig midlertidig løsning. Da blir vi straffet for. For det er vel nok av sterke eksempler også i andre bransjer, hvor man har sviktet på lærlingeinntaket, og man ser at fagene er ferdig med å forvitre. Jeg skal ikke nevne navn på andre fag, men man ser eksempler på det i byggebransjen. Er det den utviklingen du er redd for, Vichelos, eller er det far-fetched? Ja, om ikke jeg er redd for den, så skal vi i hvert fall være passet på at ikke vi ikke havner der. Men vi skal tenke på at det er behov for nye arbeidstakere, og det kan du lese i det som skal bygges ut i Norge. Og hvis vi på en måte neglisjerer det og blir fristet til å ta shortcut, så får vi dobbelt straff om 3-4 år. Er du enig i det, Jan-Ove? Ja, jeg er glad for at vi sånn, historisk også har vi hatt en enighet mellom våre organisasjoner om betydningen av å ta en lærling og ha en kontinuerlig høyt lærling. Det er jeg veldig glad for. Men nå er det også sånn at en av fem, altså
Det er et bra tall, men hvis man hele tiden senker totalantallet ansatte og fyller på med innleie, så vil du tjene fem heller. Det er et bra tall, sant? Så du må jo på en måte... Men vi, da har vi vært enige om, og da er vi enige om, og da skal vi nok fortsatt jobbe sammen om oss og sørge for at vi bedriftene tar inn lærlinger. Men det er tre måter. Altså, bransjen må nærme seg sitt eget arbeidskraftbehov på, sant? Det ene er jo gjennom å framstå som en attraktiv bransje, slik at unge mennesker velger å gå inn i den bransjen. Men der lykkes vi jo hele tiden. Ja, og det lykkes ganske bra, men det fortsatt, kampen om det kull, ungdomskullen blir bare hardere og hardere. Slik at å framstå som en aktiv og attraktiv bransje handler jo også om å framstå som en seriøs bransje, slik at bransjens omdømme har betydning for rekruttering, og dermed så blir også den voldsomme innleia et problem i den perspektivet. Det andre er jo selvfølgelig å ha et høyt lærlingetak som man har. Og det tredje, tror jeg nok også, både på kort og mellomlang sikt, vil være at man må ha et bevisst forhold til utlandsk, hvordan man tar inn utlandsk arbeidskraft inn i bransjen. Fordi vi vil nok i mange år fortsatt, tror jeg, mangle totalt sett arbeidskraft i Norge til å løse de oppgavene vi har. Og det er jo da vi ser med den innleia gjennom bemanningsforetak nå, det er blitt veien inn i norsk arbeidsliv for utlandske fagarbeidere. Og det er etter mitt syn dypt problematisk. Men er ikke noe av problemet også, nå er ikke DSB til stede her, men de er jo ansvarlige for å på en måte godkjenne kvalifikasjonene til utlandsk arbeidskraft, selv om de også jobber i et bemanningsforhold. Er de for slepphente, synes du? Nei, altså, jeg oppfatter at DSB og mange installatører har en helt diametralt forskjellig beskrivelse av hva DSB faktisk gjør. DSB sier at de sjekker at de kan jobbe, men det er fortsatt arbeidsgiveren som tar deres arbeidskraft i bruk, som har ansvar for at de har en nødvendig kvalifikasjon for å gjøre det arbeidet de blir satt til. Og den rollen glipper veldig på veien når den mellomledde her er bemanningsforetaket. Hadde det vært installatørbedriften som fikk inn den DSB-godkjente elektrikeren, så har ikke han tørt å bruke den på samme måte. Så det du egentlig sier nå, at du stoler mer på at installatøren foretar en kvalitativ vurdering enn et bemanningsforetak? Ja, altså, DSB legger jo til grunn at det fortsatt er installatøren som er ansvarlig for kompetansen til den personen som utfører et arbeid, selv om uansett om han har DSB-godkjenning. Det er jo samme område til et norsk fagbrev over, så er det jo installatøren som har det ansvaret. Men det glipper meg, gjennom bemanningsforetak, så glipper det litt for ofte. Da kan vi begynne å pelle oss litt inn på det med bemanningsforetak. Er det et problem? Er bemanningsforetakene et problem for bransjen nå, for byggebransjen? Jeg tror det kan være det hvis ikke det håndteres riktig. Men jeg har jo en sånn fundamental oppfatning at bemanningsbyråene må ha samme vilkår som hver annen bedrift. Det kan ikke være sånn at bemanningsbyråene har sitt eget sett med regler. Så jeg tror nok at bemanningsbyråene kommer for å bli. Men jeg ikke helt sikker på om de vil ha dagens form videre, for sett fra en bedriftssynspunkt å konkurrere med noen som har litt andre rammevilkår enn deg selv, det på enkelte områder er problematisk. Ja, vi har hørt veldig ofte, også fra andre deler av byggebransjen og fra arbeidsgiversiden, at det er ikke like konkurransevilkår, at bemanningsforetakene er på en måte en konkurransefordel, og det må man få slutt på. Og det er sannsynligvis også dette med lønn mellom oppdrag er litt et av de elementene. Føler du at bemanningsbyråene har en naturlig plass så lenge de på en måte er like konkurransevilkår? Er det du sier? Ja, jeg tror de har kommet for å bli. Ja. Og jeg tror vi må jobbe mot en situasjon der de er samme vilkår som andre bedrifter i dette markedet. Men igjen så er det nøkkelen på dette. Hvis ikke du eier kompetansen din selv, egen bedrift, så gir du potensielt fra deg din egen konkurranse for det. Så det er egentlig det er mulig å gjenta meg selv til helt tomlig, men hvis du ikke har kompetanse og fast ansatt i egen bedrift, så har du en ganske tøff hverdag. Et godt poeng kan aldri gjentas forskjellig. Nei, det har jeg lært av deg. Helt klart. Men du vil bemanningsbyråene til livs. Ja, da mener jeg at jeg vil ha slutt på at bedriftene kan dekke sitt ordinære arbeidskraftbehov gjennom å hente det inn fra bemanningsforetak. Rett og slett. At det finnes... Men hvordan skal du få til det? Skal du lovforby? Ja, altså, det kan man jo faktisk. Sånn som det var frem til år 2000, så var det jo forbudt å løte arbeidskraften. Altså privat formidling av arbeidskraft var forbudt frem til år 2000. Og i den perioden så bygde elektrobransjen noen av de største industriprosjektene i Norge. Mongstad-anlegget ble brukt med forbud mot utleie arbeidskraft. Stadfjordutbygging, mesteparten av Nordsjøen ble bygget. Der firmaene ble tvinget til, eller av andre gode grunner, fant ut å gå sammen i større konsortium som tok over oppdragene og sånn. Og man løste da arbeidskraftspørsmålet, man løste da enorme
anleggene uten den voldsomme. Og jeg, min påstand men, min påstand sånn at det, for jeg fikk ikke sluttført i stad, at bemanningsforetakene blitt en buffer for de bedriftene sin angst for å ansette utenlandske arbeidstakere i egen bedrift. Og da står det i veien for en naturlig integrering av de folka inn i arbeidslivet. Ikke lærer de seg norsk, ikke blir integrert i bedriftskulturene, sikkerhetskulturene, det blir gående på utsiden av disse bemanningsforetakene. Har våre medlemsbedrifter angst for å ansette folk? Nei, det håper jeg virkelig ikke, og jeg har ikke merket noe til det. Så får jeg korte svaret på det. Korte svaret på det, ja. Ja, men jeg kan bare ta et eksempel. Et eksempel på det, for vi satt inn en annonse i bladet deres, husker du det? For noen år siden, sant? Så hadde vi tre polske elektrikere, ja. Autentiske, og fortsatt jobbet lenge i Norge. Ekte polakker også. Ekte polakker, ja. med kvalifikasjoner. Satt inn en helsides annonse i deres fagblad, som går til alle deres medlemmer. Ja, ja. Ansett meg, sant? Jeg søker jobb i en anslutte bedrift. Jeg fikk to henvendelser. Og det hadde jobbet i Norge i Adecco eller andre i flere år, og godt kvalifisert og dokumentert. De fikk to henvendelser som respons på den, men samtidig som bransjen stod i hylte og skrek på at det var ikke mulig for fattige folk. Så jeg mener at det belegg for å si, og jeg kan forstå det, det ikke nødvendigvis sånn at jeg tillegger ikke bransjen noen slags hverken rasistiske eller sånne typer motiv, men det en mye høyere terskel for mange, tror jeg, å ansette en person som snakker et annet språk, som kommer fra et annet land, som man ikke sikker på om man har den kulturelle bakgrunnen, da det veldig greit å kunne ta den inn igjennom. Jeg vil ha vekk bemanningsbyråene. Jeg skal tvinge dere til å ansette dere folk, hvis dere har brukt for det. To klare forskjellige holdninger her. Nå får vi se hvordan det går med EØS-avtalen, men skal jeg ikke diskutere EØS med deg, for da kommer vi til å bruke to timer. Tyskland har man jo forbudt mot innleie av arbeidskraft i byggebransjen. Det jo med EU, så vidt. Ja, det klarer jeg. Jeg klarer det. Så kan vi, da har vi snakket litt om bemanningsbyråene, vi har snakket om innleie. Nå har jeg lyst til å pelle diskusjonen litt om dette med seriøsitet. Og dette med å ha kvalifisert arbeidskraft, og en verden i dag med økende arbeidskriminalitet, økende arbeidsinnvandring, så betyr dette med seriøsitetsstempelet. Det viktig for å holde til rekruttering, det viktig også for den videreutviklingen av bransjen som må skje i forhold til de nye arbeidsoppgavene vi kommer til å få. Du nevnte dette grønne skiftet blant annet. Hvor alvorlig vår bransje truet av å få et svekket seriøsitetsstempel, Lowe? Nei, jeg tror vi skal passe oss veldig for det. Ja. Og du startet jo på, som du sa selv, på rekruttering, at det en ruskete bransje, så det mye vanskeligere å få rekruttert inn. Så vi kan få et problem, men foreløpig så tror jeg ikke vi har havnet der. Men vi skal vokte oss veldig godt for det. Og igjen så det jo, dessverre så det jo helt sikkert i blant våre rekker noen som har litt forskjellige tolkninger av regelverk og hvordan de implementerer på det. Men det klart, det jo noe som vi tar avstand fra. Altså, folk må være seriøse, skal du være i denne bransjen. Det liksom ikke noe å diskutere. Ja, for det jo ingen tvil om, Jan Olav, at deler av byggebransjen nå sliter med rekrutteringen, fordi at man vil selv ikke sende ungene inn i en bransje som kriminalisert. Ja, det et alvorlig utfordring, og det klart at hvis unger vokser opp og ser at i bakgården så står det noen nedslitte og brandfarlige campingvogner, og der bor elektrikere som rehabiliterer leiligheter, så får du lyst til å bli elektriker, liksom. Så det klart at det et stort problem. Men det andre problemet som jeg mener mangel på seriøsitet skaper for bransjen, som kanskje enda mer alvorlig i forhold til det, er at hvis norske elektrobedrifter skal overleve konkurransen med utenlandske bedrifter, så må du overleve på grunnlag av høy produktivitet, høy kvalitet og høy kompetanse. Du klarer ikke å konkurrere med romenske bedrifter på lønn, uansett hvor mye du klarer å lure meg i lønnsforhandlingene. Og hvis du senker de kravene i de norske bedriftene gjennom stor grad av innleie, mangler kompetanseutvikling og sånt, ja, så senker det også til sjuende og sist de viktigste konkurransefordelene som de norske bedriftene har, og som de må ha hvis de skal overleve, i møte med et Europa i en lavprishav. Du enig i det, tror jeg? Jeg tror ikke du har noe problem med å aksepte. Jeg har ingen problem med kjepphøsten, som jeg kanskje har fått med dere her kompetanse. Ja, men du har bare tatt det to ganger, du kan ta det tredje ganger. Nei, men vi begge parter er ganske enige. Men vi også ser i tillegg til bemanningsbyråene, så det en del såkalte innleiebedrifter, altså som leierhus, som ikke definert som bemanningsbyråer. Og mange av de bedriftene heller ikke NHO-medlemmer. Og en økende andel av useriøst arbeidskraft går også utover organisasjonsprosenten totalt sett for organisasjonene. Jan Olav, vi har den norske modellen, som jeg litt stolt av, men den jo litt avhengig av at man faktisk har en oppslutning som relevant rundt de organisasjonene som utgjør den norske modellen. Ser du at den truet nå, eller? Jeg er veldig glad for at du sier det, at det ikke er jeg som måtte si det. Nei, jeg tenker at du skulle komme der i forkjøpet. Jeg er selvfølgelig helt enig i det. Ja.
Og det, og, men når du snakker om denne bedriften som, som er utleiebedriften, men som ikke er bemanningsforetak, så er det etter vårt syn mange av de som er rene konstruksjoner. Fordi at det, der man tidligere syntes det var greit å være bemanningsforetak, så fikk man det såkalt likebehandlingsprinsippet, og da ble det et poeng å på en måte ikke være bemanningsforetak for å komme seg unna den likebehandlingen. Så jeg mener de bedriftene stiller akkurat i samme kategori. Det bare å rigge seg litt annerledes. Men du har helt rett. Det klart at da å ha organiserte parter i en bransje i norsk arbeidsliv en forutsetning for å videreutvikle den modellen. Det viser å sette standarden for på en måte lønn og arbeidstid og alle disse tingene her i bransjen, og sånn skal det også være i fremtiden. Og til flere som får lov å operere utenfor systemet, til større blir det, til mer blir det systemet trua. Det, det sier seg selv. Og derfor så tenker jeg, hvis jeg gjentar tilbake, jeg har en kjepphest med denne utlandske arbeideren, fordi at jeg er for at utlandske arbeidere skal komme til Norge, som sagt, og jeg er for, og vi kommer til å trenge det i mange, mange år. Men jeg kan ikke skjønne hvorfor ikke jeg kan få lov å jobbe i norske bedrifter i Norge og bli en del av det norske arbeidslivet. For gjennom bemanningsforetakene blir jeg aldri en del av det norske arbeidet, også det organiserte. For en polsk elektriker som kommer til Norge og får jobb i en av dine bedrifter, han melder seg inn hos oss, og så går han på samme tariffavtalen, og så er det no problem. Du er vel også interessert i at det er flest mulig medlemmer i Elvite? Ja, absolutt. Altså, vi vil ha dette til å virke, vi vil ha lønnsomme bedrifter, og da må de ha orden i sysakene, og det klart, hvis en ikke har noe påvirkningskraft, så er det nok fare for at det sklir ut i enkelte hjørne. Så helt klart, jo mer høyere organisasjon de har, jo mer stabilt og utviklingen på, i riktig retning går det. Vi ønsker, om ikke akkurat 100%, så i hvert fall ganske høyt, så en vare for eller, organisasjonsgrad, den kan nesten ikke bli for høy. Ja, for det er jo også et poeng, altså, at hvis du tar en Elfa som organisasjon, så har vi jo en organisasjonsprosent som er godt over 90. Og det er egentlig ganske unikt, egentlig, i, også i norsk sammenheng. Ja, vi har, hvis du ser på antall de ansatte bedrifter, så er den veldig høy. Hvis du ser på antall bedrifter, så er den noe lavere. Ja, ok. Og der skulle vi ønske oss at flere var med. Ja, hvor stor høy prosentandel har en Elfa nå? Nei, jeg husker det er en plass av 50-60%. Av potensielle bedrifter? Ja, men ja. Det er mange små enmannsfirma som ikke det er relevant for. Ja. Men det tallet som er viktig å måle på er jo hvor mange ansatte i disse bedriftene. Og det vi ser heldigvis, det er jo at samtlige store bedrifter er jo med på dette. Og det er klart vi har en situasjon der samtlige av de store bedriftene er med å støtte opp under modellen. Men det vil alltid være noen igjen som ikke liker det eller ikke trenger det eller sånn, men det er heldigvis få, og normalt er det små bedrifter. Men hva er limet egentlig? Er det tarifforhandlingene, eller er det næringspolitikken, eller er det fagpolitikken, eller hva er det som skal, hva er det som på en måte skal til for at folk melder seg inn i disse organisasjonene? Nei, det er nok, vi har jo også tariffavtale med en god del installasjonsbedrifter som ikke er medlem hos dere, såkalt direktoppbedrifter, men det er jo riktig så, det er jo, veldig stor grad små bedrifter med få ansatte og sånne ting, og vi ønsker helt klart at de skal melde seg inn hos dere. Det er bedre, det er riktigere, og det er også enklere for oss da, å håndtere i forhold til en og en bedrift. Det er jo ekstremt komplisert hvis antallet blir for høyt, så vi oppfordrer de bedriftene til å melde seg inn hos dere, helt klart. Så da har vi en felles interesse. Men lime i det der, jeg tror det, altså, selvfølgelig så må arbeidstakerne se seg tjent med å være organisert, på samme måte som arbeidsgiverne også, så de må se seg tjent med det. Og da gjelder det jo, og det betyr jo at vi må være relevante organisasjoner som setter standardene i en bransje, sånn at de som skal jobbe i den bransjen ser seg tjent med å være med i de organisasjonene, for å være med både påvirke og få tilgang til de godene som vi etablerer gjennom blant annet tariffavtaler. Men det er nok en highlight oppi dette, at vi er de som setter standardene i den bransjen. Er vi flinke nok til å sette standard, synes du? Jeg synes kanskje vi er ganske flinke til å sette standard, men der vi kunne blitt vesentlig mye bedre er på synlighet og kommunisering. For det jobbes mye i organisasjonslivet, og så blir det, spredningene blir ganske begrenset. Og nå konkurrerer vi veldig mye om synlighet og får ut beskjedene. Altså hvis du går noen år tilbake, da hadde vi en kanal på TV-en, så da var liksom enhver ekstra nyhet noe du kastet deg over. Nå konkurrerer du med et veldig, veldig stort spekter, så jeg tror den synligheten og relevansheten, den må vi jobbe med. Det var en tidligere Arbeiderpartipolitiker som sa at hvert problem i Norge har sin generalsekretær. Altså vi er et veldig ganske gjennomorganisert samfunn, og hvis du tenker på Arendalsuken, det er vel 800 forskjellige organisasjoner som har en eller annen del i et eller annet aktivitet i løpet av Arendalsuka. Det er ganske høyt støynivå der ute. Synes vi, du er at bransjen, og tenker både på arbeidsgiver og arbeidstakersiden, er vi flinke nok til å være synlige i denne kommunikasjonsstøyen som er rundt oss?
Nei, det vanskelig. Flinke nok vi vel aldri, men jeg tenker sånn at det noen områder vi burde kanskje prioritere enda bedre, som ville være også som kalles saltfremmende. Jeg tror at vi burde hatt et enda sterkere samarbeid om kompetanse. Vi har et godt samarbeid i dag, vi samarbeider gjennom faglige råd og disse tingene her. Sånn at den utdanningen som fører frem til fagbrevet har vi et godt samarbeid om. Men den utdanningen som går videre derfra, altså som må skje gjennom hele yrkeskarrieren, etter- og videreutdanning, der har vi et stort forbedringspotensial på, tenker jeg, å etablere et system slik at det, da å ha en oppdatert kompetanse, da vet en arbeidstaker og en arbeidsgiver, da får han gjennom et medlemskap i våre organisasjoner. Da tror jeg ville være et område som ville være veldig lurt å ha en sånn... Men altså, noe av titlet for deg i dagens debatt er ikke bare innlegg, men også kompetanse-search. Og nå skjer det jo en... Altså, teknologien går jo med rasende fart. Vi inne i et digitaliseringssamfunn, og Ove, noen refleksjoner rundt dette med digitalisering og vår bransje. Det skjer jo en enorm teknologisk utvikling og helt nye utfordringer. Hvordan skal vi... For det ikke noe man lærer på skolen. Sannsynligvis det ofte utdatert det du har lært på skolen når du kommer ut i yrkeslivet. Altså, plutselig så skjer det en voldsom utvikling. Først noen refleksjoner. Hva betyr digitaliseringen for elektrobransjen? Ja, det betyr først og fremst at sånne som oss, som har passert 50, vi synes det går veldig fort. Men de fleste parten som jobber i bransjen, de jo et par år yngre enn alle vi tre her oppe. Så de synes kanskje ikke det går så fort. Men der ligger også fordelen vår at den digitaliseringen som vi ser på som vasker og skremmer, det ser de på, la oss si, under 30 år, for ja, ærlig jeg, som en helt naturlig del. Men igjen, vi står veldig god posisjon for å ta nytte av det. Og kundene våre, de kommer til å kjøpe det, og hvis vi de første til å levere det, så får vi det. Jeg føler ikke at jeg kan si igjen at det kompetanse som viktig, men det faktisk det, og særlig på den som bygger det opp først, det den som får kontaktene. Men det betyr, ja, unnskyld. Men der det også en sjanse vi har til å skille oss, ikke bare gå på pris. Jeg har et eksempel jeg bruker, den tunnelen i Oslo som heter Smestad-tunnelen. Når den ble bygd her for 25 år siden, da tror jeg pina det selv, jeg kunne prosjektert den. Det var 8 lysbærer i linjen, og alle kan gjøre det, og du finner helt sikkert noen som kan gjøre det for 40 kroner i timen. Prøv å finne et selskap uten spesialkompetanse som kunne kjørt opp Smestad-tunnelen i dag. Så der det på en måte hevet det kompetansemessig og krav, så der kommer du også en ganske mye på utsida av den råprisingen på ukomplisert oppgave. Og der kanskje ikke ser heller så lett med innleie, holdt jeg på å si? Altså, innleie ok hvis det i fornuftige former og lovlige former. Det en refleksjon rundt digitalisering? Ja, jeg tror først og fremst det en enorm mulighet, hvis man griper den muligheten. Og så det en trussel hvis man på en måte sitter stille som bransje, for da du da vil se en oppflising av, og en nisje, at du vil få nisjebedrifter som vokser opp i deler av det markedet og tar det. Men du ser jo en økende spesialisering for vårt fag. Ja, altså jeg mener at det viktigste er at bransjen har et system som at det raskt kan tilegne seg den kompetanse som er nødvendig å ta i bruk i nye teknologier som kommer når det kommer. Ja. Hvorvidt det skal være den samme mann som har alle kompetensene, hvorvidt man driver en viss grad av spesialisering i bedriften, skal jeg være forsiktig med og alt bombastisk med. Men vårt utgangspunkt er at det felles kompetansen som en fagarbeider i elektrobransjen skal ha, skal være så høy som mulig, og spesialiseringen skal komme på topp av en veldig høy grunn felleskompetanse. Det er vårt utgangspunkt. Og elektrobransjen i en posisjon som som kunne være et drømmescenario hvis man ser på det som skjer nå i varehandel, i industri, overalt så foregår det og står det på trappene en enorm digitalisering og automatisering. Alt dette her skal installeres, skal settes i drift og skal driftes. Men det også en trussel hvis ikke man på høgge. Altså hvis ikke man på høgge og har den kompetansen og den som klarer å tilbyde tjenestene og har den kompetansen på arbeidskraften sin, så kommer andre å gjøre. For det stopper jo ikke opp. Men det betyr jo kanskje at mye av kompetansebyggingen kommer til å skje internt i bedriftene. Men det kommer til å skje internt, og det kommer til å skje på toppen av det jeg allerede har. Ja. Og der er det jo bare en oppfordring til egne bedrifter å gjøre det. Vi har jo også systemer i noen grad finansiering for i hvert fall enkeltprosjekter. Så det klart, det kommer bedriftene, og jo mer vi kan gjøre dette sammen for å legge på et ekstra lag på kompetansen som ligger i bunn, så kommer vi til å vinne dette. Da er vi litt tilbake til at hvis man kan utvikle kompetanse, spesialisering, så er kanskje det den viktigste bufferen mot
rovprising? Ja, for det jeg helt enig i, og ikke minst også produktivitet, men ja. Som kjennetegner norsk arbeidsliv i hvert fall, og som grunnlaget for at vi kan ha et relativt høyt lønnsnivå i Norge, det jo at vi har en høy produktivitet. Og vi har jo selvfølgelig også en egen interesse av å være med på det arbeidet med å stadig forbedre produktiviteten, for vi vet jo at det en sammenheng mellom det lønnsnivå vi klarer å forsvare og vedlikeholde, og den produktiviteten vi har i bransjen. Klarer ikke vi å vedlikeholde produktiviteten, så faller lønnsnivå. Vi har sett i andre deler av byggefagene, for eksempel, at lønnen har stått stille i mange, mange år, og produktiviteten har gått nedover. Vi ønsker ikke, og skal ikke havne i den situasjonen for våre fag, derfor så må vi ha et aktivt forhold også til produktivitet. Og produktivitet oppnår du best gjennom kompetente, egne, faste ansatte som har sin lojalitet i bedriften, som har sin lojalitet i det arbeidsfellesskapet som i bedriften. I dag så kan du komme rundt på byggeplasser i Oslo, og så jobber folk på samme prosjekt, altså under samme elektroentreprenører, og ikke ansatte riktig nok. Og de kjenner ikke hverandre, de snakker ikke sammen, de spiser ikke sammen, de har ikke et arbeiderfellesskap i det hele tatt. Og ingen skal fortelle meg at det er produktivitetsfremmende, og at det er kvalitetsfremmende. Refleksjoner du kan dele over? Ja, enkel matematikk, for hvis jeg som bedriftsleder har tenkt å spandere et kurs på noen til 50 000 kroner, så bør jo vedkommende fortsette å jobbe for meg. Altså du har et insentiv for å kurse egne ansatte og investere i det. Du har null insentiv for å kurse og putte penger i personer du som ikke har tenkt å bli hos deg. Så for meg så er dette enkel matematikk. Jeg tror nok at vi er veldig enige om stigene. Jeg tror der vi skiller lag, tror jeg, og vi vil nok være uenige. Det er liksom sånn, trenger vi noen særskilte virkemiddel for å oppnå det vi er enige om, eller vil det på en måte være en slags sånn høyere form for sivilisasjon eller logikk som klikker inn her og gjør at vi ender opp der uansett. Jeg tror vi trenger å regulere norsk arbeidsliv på en bedre måte enn vi gjør nå, og vi må snu en del av den avreguleringen som har vært, og som jeg mener startet først og fremst med den blålige utvalget og den avreguleringen av utleie av arbeidskraft i 2000. Og dette har foregått under skiftende regjeringer, slik at det her er ikke noe sånn type svart. Det er ikke noe blått-rødt, egentlig. Det har vært ja, jeg vil jo mene at noen er litt verre enn andre, men vi skal ta det avslutningsvis. Men jeg mener at vi må snu. Altså, ja. Vi trenger... Du nevnte innledningsvis, er DSB-godkjenninger god nok? Jeg mener, det vi som organisasjoner som burde være i en posisjon der vi går til DSB og forteller hva vi forventer og hva vi vil at de skal. De skal ikke komme og fortelle oss det. Vi skal ha så dominerende innflytelse i bransjen. Vi skal komme og si det. Og hvis vi mener at DSB-godkjenninger ikke er kvalitetssikring godt nok på utlandsk arbeidsinkompetanse, så er det vi som må gjøre noe mer. Men da må vi gjøre gjennom reguleringen. Så jeg er tilhenger av reguleringen på de områdene som er problematiske. Jeg tror ikke at den klokskapen løser alle problemene, dessverre. Litt grann, vi er nødt til å ha hatt en del seminarer i løpet av Arendalsuka, og en av de har vært på... Vi hadde i fjor så hadde vi dette med landstrøm, nå hadde vi dette med fossilfri eller utslittsfri kystfiskeflåte, og vi kommer til å snakke litt om utslittsfrie byggeplasser, altså det er egentlig prøvd å antyde nå. Vi jobber veldig mye rundt dette grønne skiftet, og hvilke markedsmuligheter gir dette. Det er altså lokal energiforsyning, og det er også et annet viktig stikkord. Hvor flinke tror du vi som bransje er og må være for å kunne ta del i den enorme markedsutviklingen som også krever kompetanse, spisskompetanse? Tror vi klarer å ta vår rettmessige i gåsøgne andel av det markedet fremover? Ja, det er helt overbevist om. Ja. For her skjer det så mye, og det kommer så mange muligheter, og vi har vel en situasjon nå der politikerne begynner å snakke om strøm som en velsignelse. Og det har vært ganske mange år siden sist. Så vi har en helt unik situasjon der vi kan bare rekke opp hånda og så si vi snakker med strøm og politikerne, så får vi taletid. Så jeg er veldig optimistisk på bransjesvegne på det området. Jan Olav, er dere opptatt av det grønne skiftet? Eller er det bare et metafor? Nei, absolutt. Vi er veldig opptatt av det. Både et rent sånn klimaperspektiv. Det er helt nødvendig å snu økonomien vekk fra fossile energikilder over det. Det er helt nødvendig hvis vi skal på en måte unngå alt sånn uopprettelige skade på kloden. Og også er det sånn at det gir store muligheter for de bransjene. Vi representerer kraftbransjen som er fornybar, vi representerer installasjonsbransjen. Slik at vi er veldig opptatt av. Men jeg tror at det skal da bli en realitet i elektrobransjen, så må hver enkelt bedrift... Altså, jeg tror nok dere gjør veldig mye bra på det området. Vi gjør litt, og vi gjør noe sammen. Men, ja. Men den enkelte bedrift sin kompetanse på å selge den teknologien
til den enkelte kunde mangler. Jeg synes litt for ofte fortsatt er det sånn at hvis du kommer inn i helt nytt moderne hus, så har de folkene på egen hånd handlet all denne her styringsteknologien på Clas Ohlson, og så har de bare rett og slett for lite stikkontakter, så du har noen jævlig sånne her VOSP, i stedet for at den teknologien og den styring og regleringen blir bygd inn i huset når det nytt. For nå kan du kjøpe alt sammen på Clas Ohlson og putte det opp selv. Det ser ikke ut, men det funker jo, sant? Men jeg leier også, har jo mange elektriker, gammelt hus, jeg trenger mye elektriker av og til. Men jeg har aldri opplevd en elektriker komme inn til meg og sier, vet du hva, har du tenkt på at... Altså, dette med å selge, er vi rett og slett for dårlige til å selge de nye løsningene? Vi gjør jobben også og forsvinner. Ja, nå skal jeg være forsiktig med å generalisere, for så mye erfaring har jeg ikke, men jeg har erfaring, både i vennekrets og sånn, som jeg bygger marked eller skal kjøpe seg, så tror jeg da. Jeg tror bedriften er for dårlig, men også den enkelte montøren. Altså, det ikke nødvendigvis en kultur i bedriften at du forsøker å selge de beste produktene når du uten som kunde. Hvis kunden vil ha en stikkontakt, så får han en stikkontakt. Sant? Og du har ikke klart å lure på han en hele automatisk hus. Så der tror jeg nok sikkert at det er et potensial. Smart hus. For der kan man spare enormt mye strøm, for eksempel. Sant? Ja, og det er en del av grønne skifter å få ned energiforbruket. Jeg tenker bare at vi skal investere 140 milliarder i nettutvikling, og så kan man løse veldig mye av den investeringen ved å ha smart hus, og sluttbrukerledd egentlig forvalte energien smartere. Jeg tenkte også sånn, helt avslutningsvis, ikke avslutningsvis, vi kan diskutere mye det, men vi går mot et valg, og vi har en intens valgkamp gående. Ta styringen, ser noen har på noen t-skjorter her, og det er ganske intenst, spisser seg inn mot en sluttspurt i valgkampen. Tror du, Ove, at valget i seg selv vil endre særlig mye for våre rammebetingelser, forutsetninger for, som bransje? Om det blir Jonas eller Erna? Ja, de har jo klare meninger begge to om større deler av arbeidslivet. Ja. Men har det jo hendt før at politikerne har lovt ting som de ikke har rukket å implementere. Så jeg er nok litt sånn vent og se holdning på akkurat det da. Ja, hva med det? Jeg tror ikke, du er vel ganske klar, er du ikke det? Jeg håper jeg har vært klar, og jeg har tenkt å fortsette å være klar frem til. Ja, det var et ledende spørsmål, ja. Men, nei, men jeg, altså, for meg så jeg er jeg overbevist om at det gjør en stor forskjell, men det gjør først og fremst, den største forskjellen gjør da, på en måte, i viljen til å regulere de uheldige sidene vi ser i norsk arbeidsliv, i tråd med da vår problembeskrivelse. Altså, vi har jo sett at den reguleringen eller, som har blitt innført eller avskaffet i denne perioden her, ikke har vært noe som har vært ønsket av fagbevegelsen, kan man jo trygt si. Endring i arbeidsmiljø og miljø og de tingene. Sånn at den viktigste forskjellen sånn, i en sånn setting som dette her vil nok være at vi har forventninger om at et skifte vil gi bedre gehør for å regulere arbeidslivet på en sånn måte at norske bedrifter og norske arbeidstakere står bedre rustet til å møte en internasjonal konkurranse. Så da jeg er helt klar for et skifte. Det blir en spennende valgkamp uansett. Nå skal jeg ikke utfordre Ove på... Jeg har stemt allerede. Ja, jeg vet det, så derfor tenker jeg vi skal la det forbi gå i stillhet. Men uansett da, takk for en hyggelig samtale. For å være helt ærlig, så tror jeg at det er ikke så veldig mye som skiller organisasjonene. Det er det prinsipielle spørsmål. Men jeg tror nok at fundamentet for å gå sammen videre, og Jan Olav, vi har jo vært mange ganger, vi har jo holdt hverandre i hånd noen ganger og gått inn og tatt felles temaer overfor politikken, og det håper vi kan fortsette med. Ja, altså, vi er helt avhengige av at vi som bransjeorganisasjoner i noen saker ser forbi de tingene vi er uenige om, og jobber med de tingene også vi er enige om. Fordi at vi har et ansvar for å, som jeg sa innledningsvis, sette standarder i våre bransjer. Vi ønsker å ha den rollen, vi må være store nok til å ha den rollen, vi må verve medlemmer begge to, og vi forventer at når vi er store nok, og når vi klarer det, så skal politikerne høre på oss. Det er vi som på en måte skal være den kompetente organene for elektrobransjen i Norge, som forteller politikerne hva som man trenger. Så da er vi er veldig innstilt på å fortsette å utvikle og videreutvikle det samarbeidet vi har hatt, og jeg ser, og jeg utfordrer det litt i sted på, et område som vi bør bli absolutt bedre på, det er da med kompetanse og produktivitet. Altså der vi i fellesskap må være den parten som fremstår som en tiltrekkende organisasjon å være medlem i, hvis du ønsker å oppdatere kompetanse og kvalitet. Og som politikere og andre tilsynsorganer må høre på. Men så vidt jeg kan skjønne ut fra debatten som har vært, vi er egentlig enige om at fast ansettelse er som hovedprinsipp det viktigste.
Jeg også enig om at innleie i seg selv ikke ok, kanskje litt nyanse på det. Ja, ah, det tror jeg. Ikke sant? Men uansett, det viktigste for å investere i egen kompetanse og bygge den. Det tror vi enige om. Og at det et fundament for seriøsitet. Og at det vi skal selge og bygge oss opp på, det rett og slett en kompetent arbeidskraft som vi både rekrutterer og videreutvikler videre. Og så får man diskutere nyanser i bruk av virkemidler. Ja, men, si at det en grei konklusjon? Ja, det en grei konklusjon, men så det jo sånn at hvis vi ikke, altså hvis ikke vi ser at disse tingene endrer seg, så har vi jo andre arenaer der vi også kan regulere bransjen gjennom tarifforhandlinger for eksempel. Det klart at vi utelukker jo ikke heller at vi vil komme med krav til endring av tariffavtaler og sånn som også formål å endre denne situasjonen. 44% innlegge fra bemanningsforetak, 91% av det ulovlig. Det uakseptabelt, og det må vi få slutt på. For å si det sånn da, vi forventer oss en krav. Ja, det bra. Takk for samtalen og skitt valg. Spørsmål, miljø? Nei, spørsmål, ja. Beklager. Ja. Jeg glemmer jo publikum her. Vær så god. Ja, til Ove. Du sa en ting jeg likte veldig godt, det med at Norge og vår fokus, vi avhengig av høy organisering, både på arbeidstaker og arbeidsgiverside. Min bedrift er også medlem hos dere, men ser du for deg at kanskje på lokalt plan at for eksempel fagforeningene kan for eksempel samarbeide med opplæringsmetodene for eksempel og ha opplæring på en måte fortelle litt om norske modeller og sånt inne på opplæringskontorene så den neste generasjonen hvis du skal nå ut i arbeidslivet får den kunnskapen da ja, bare en sånn nå har vi ikke mikrofon, men jeg har mikrofon, men kanskje ikke, siden vi streamer ikke spørsmålet, skal jeg prøve å gjenta det. Det jo om man kan på lokalplan jobbe sammen fagforeninger, arbeidsgiversiden på opplæringskontorene. Og det et ubetinget ja, og vi gjør det litt forskjellig grad, avhengig av hvor du i landet. Noen plasser sitter vi i felles styre på opplæringskontoret og jobber veldig tett. Andre plasser har vi ikke fått det til. Men fra mitt ståsted, helt klart ja. Fordi vi har en felles interesse av å få bygd opp kompetanse på denne bedriften. Jeg vet ikke om det svarte. Du vil oppfordre til det da? Jeg vil oppfordre til det. For det ser vi at det fungerer i mange plasser, og der det grunnlag for det, så gjør en det. Og hvis en av grunner skulle, som ikke jeg klarer å se, ikke får det til, så får en prøve å jobbe litt. Jeg vet det en del plasser som en ikke får det til. Jeg vet ikke hvorfor, men også mange plasser det fungerer veldig bra. Da et spørsmål til der nede. Ja, vi jo enige som organisasjoner i mye ut av problemstillingen rundt alt med kompetanse i bransjen og den type ting. Det jo veldig bra. Drivkraften for den innleien, det som denne rapporten viser, altså 44% innleie i elektrobransjen. Drivkraften for den innleien er jo at den arbeidskraften er billigere enn å ansette. Så har vi regulering som på en måte utjevner det slik at det kan endre det bildet. En av de reguleringene heter jo armengjøring av tariffavtalen. BNL og Fellesforbundet jobber veldig godt sammen for å få sine tariffavtaler armengjort for å holde standarden oppe for at de ikke skal gå over enda. I mai så må vår tariffavtale landsoverenskomsten den må til tariffnevner på nytt. Vil ikke det vært en idé at vi som organisasjoner nå satt oss ned sammen og både ble enige om hva det vi ønsker allmenngjort i den tariffavtalen, hvordan skal vi regulere dette, og jeg vet ikke hva vi er uenige, slik at vi er klar over det før vi kommer til nemnda, sånn at man kan komme til nemnda med en mye mer samstemt bransje for å få på plass et gulv som gjør at vi holder de useriøse mest mulig ute av bransjen. Spørsmålet var vel om Nelfo og LHIT sammen skulle definere hvordan man skal forlenge, altså hvilke områder som skal allmenngjøres når revisjonen kommer. Hva sier du til det, Ove? Ja, den, jeg holdt på å si, om ikke den kommer som et ønske eller krav fra LHIT, garantert, så i hvert fall sjansen stor. Men jeg nok ikke lysten på å gå inn i diskusjoner som ligger foran oss på det tidspunktet. For det føler jeg vel at da går vi inn i en tariffsituasjon. Vi vet ikke utfallet av tariffen, forhandlingene, og det den som skal allmenngjøres.
så jeg vil nok være, vil være veldig forsiktig med å si, forskuttere noe der. Da var det et spørsmål til deg. Jeg vet, det var ikke det svaret du helt var på jakt etter, men det er det du får nå. Du har en til. Ja. Ja, dere snakket jo litt om lærlinger innledningsvis, og da fikk meg til å tenke litt. For det greit nok at man kan ha en bransje hvor man har mye lærlinger, men det jo bare et av målene. Man skal jo sørge for at de lærlingene får en god opplæring, og at de får en god fagkompetanse, slik at de blir dyktige fagarbeidere. Men da må jeg jo si, jeg blir jo litt bekymret. Jeg får vite at på byggeprosjekter rundt Oslo så kan det være 44% innleie i våre fag. Da et spørsmål til Rugut Thomsen. Du er jo litt bekymret for kvaliteten på fagopplæringen i våre fag og bransjer hvis det fortsetter. Og hvis du er det, må jeg håpe det. Hva kan vi egentlig gjøre med det? Du bekymret for den høye innleieprosenten, Ove, ikke minst i Oslo-området? Jo, og særlig når man kobler det til bruk av lærlinger. Så selv om vi skryter at vi har hver femte lærling eller 20%, så klart, ja, altså, som jeg sa tidligere, at hvis du glipper på lærlingene, så får du en straff om 3-4 år. Og det er klart, har du så høy andel i et prosjekt, så er det problematisk å gi disse lærlingene på siten god opplæring. Det vi jobber for, det er jo sammen vi jobber mot eller med, eller du som? Nei, jeg tror det. Hvordan er du? Neida. Nettopp. Nei, vi jobber jo blant annet på lærlingandelen på prosjektet, så at det skal være per fag og ikke per prosjekt. Sånn som det er nå, så kan du gå inn på et prosjekt, og så kan du alle lærlingene på kjøkkenet, på skokken, og så er det på en måte oppfylt kravet. Så det jobber vi med for å sørge for at det blir per fag. Og har du lærlinger, så har du en forpliktelse til å ta vare på det og gi deg opplæring. Det er ingen tvil om at det jukses. Ja, det kan jeg ikke garantere at ikke det gjør. Men vi er klokkeklare. Har du lærlinger, det skal du ha. Ja, da skal du jaget ta vare på det og gi deg riktig opplæring også. Og der har jo LVIT og NELF for en felles avtale som går på at vi ønsker en meget høy prosentandel lærlinger per prosjekt, per fag. For det er sånn som det er nå, ikke sant, så er det vel slik at det er per prosjekt å ha en prosentandel, men vi ønsker å ha en prosentandel per fag. Ja. Og ofte er det jo slik at de fagene som, nå overtrer litt debattrollen, beklager, selv om jeg er møteleder, men det er sånn som ordningen er nå, er det slik at man kan dekke seg bak de fagene som er gode på rekruttering, og de som er dårlige på rekruttering, de slipper unna, fordi de som er gode fortsetter å være gode. Så det er noe vi har en felles målsetning om. Så jeg må ikke mening å overta din rolle, men bare en sånn supplerende opplysning. Er det flere spørsmål? Da begynner det å ebbe ut på spørsmålstillingen. Så da ønsker jeg dere en fortsatt god Arendalsuke, og takk for oppmøtet. Det var en interessant diskusjon. Takk.